Så må jeg ta en liten tur bort til en plass på Sørlandet. Mandal er vel også Sørlandet, men jeg skulle til den bygda, og så kom jeg til Kristiansand og traff kretssekretæren, som var Tom Nikolaisen. Så sa han, du skal opp der, sa han. Så sa jeg, det kunne du ha spart deg, sa jeg. Kan ikke tenke meg noen plass så tregt som der, sa jeg, det kunne gått og spart deg. Jeg har det slik at du skal reise, sa han. Og jeg kom og skulle innlosjeres hos smeden, og det var veldig eldre folk. Han hverken hørte det så det var noe for så vidt greit. Det var lite i hvert fall. Men kona i huset, det kan få være underlig. Jeg skal først se, vi hadde møte, og det var greit, og så på lørdagskvelden, så var det en ung Gud som reiste seg opp, jeg vet ikke, 12-13 år. Så sa han, jeg vil gi livet mitt til Jesus, sa han. Kjære Gud, tenkte jeg, midt oppi dette der, på Herrens hus. Og så visste jeg hvor han hørte hjemme, så sa han, nå må du helse til mor og far, og så sier du har gitt ditt liv til Jesus. Og så kom søndagskvelden, og så spurte jeg, er det noe vi skal be for i kveld, så reiser faren seg opp. Så sa han, ja, sa han. Guden vår kom hjem, og må be for meg og mor, sa han. Og så var vekkelsen. Det var så underlig oppe. Og så spredde det seg. Tenk på det. Tenk på hun som er ordfører bort i Vennesla, og hun var en av deg, og mannen hennes, og svåg, og svigerinnen. Så underlig. Og så tenkte jeg, kjære Jesus, det kan ikke være misbruk i hvert fall. For jeg var så motvillig, og langst fra det skjønte ikke det. Men i huset der jeg bodde, hver bidige morgen, når klokka var 5:30, så kunne jeg høre, og de snakket dialekt etter med vår Herre, så sa, kjære Gud, sa hun. Og så gikk hun fra hus til hus og ba til Gud. Jeg glemmer det ikke. Så når vi kom ned og hadde frokost om morgenen, så fikk vi remsa igjen. Og så vet du, på slutten begynte vi å be for dem. Så kom jeg hjem en kveld, det var veldig sent. For det hadde vært en del å gjøre etterpå. Og dere, det er bare Guds nåde å få være oppe i det. Så kom jeg og sier, jeg tror ikke gubben, gamle gubben selv, stod, jeg hadde jo nøkkel. Nå, Klaus, var det noe nytt i kveld? Så sa jeg, ja, sa jeg, den og den ga seg over til. Å, det er fra lista vår, sa han. Glem det ikke, det er fra lista vår. Og så må jeg ta med, man må ta med det, samme vekkelse, så var det en kone der, og døtrene, de var så inderlig til Gud fra far og mann. Men det var en stribok, altså. Jeg skulle ikke gå på et møte. Og vi holdt på, og jeg husker det at dette her var jo januar, vi fortsatte forbi påske. Husker jeg var hjemme med påske, og da sa Gunnar, du kunne bare vette bort og sa han, for det der du er likevel, sa han. Så det var noe greit, men jeg var nå hjemme. Og så husker jeg så den mannen på gudstjeneste 1. mai. Så skulle vi slutte av møte på søndag, men så var det noen som ga seg over til Gud på lørdagen, og så ble det til at vi skulle fortsette. Så på tirsdagskvelden så kommer gubben. Jeg tykker jeg er kanskje litt bred sånn, men han var altså alvorlig bred. Og sånn kraftkar. Så når møtet var forbi, så hadde vi gjort det sånn at nede var det et rom, så det var greit å gå inn, hvis noen ønsket forbønn. Og så sa jeg det, hvis noen ønsker forbønn, så gå inn der, så får vi snakke om det. Og når jeg kom ned, så sa gubben i all sin størrelse. Så sa han, tog han meg ned, og det var bare forsvant. Tilgi meg, Møff, sa han. Ja, det er ikke et problem for meg, sa jeg til dem, men har vi noen ting utestående? Jeg har snakket stygt om det, mye stygt om. Men på søndag, når dere var på møte, så kom Jesus hjem til meg. Og der ga han meg over, men jeg vet ikke om det er skikkelig, så nå er jeg ikke nå. Og vet dere,
han ble omvendt, og så ble han helbredet fra en magesykdom han hadde hatt i årenes år. Og det er ganske underlig. Ganske kort tid etterpå så fulgte den ene av døtteren som hadde bedt så mye for far til graven. Og i fjor før jul så fulgte de sønnen. Ja, det var en underlig tid. Men lite grann bare sånn, jeg skal slutte nå. Jeg har mye, men jeg må bruke det. Da jeg ble 60 år, du kan høre mye, og jeg la ikke merke til det. Der var det jo en del som sa noen ting, og en av de som sa noen ting, hadde gitt seg over til Gud på møte. Vedkommende var eldre enn meg, og så stod hun frem og så sa hun, ja, når jeg står her i kveld, så har jeg en frukterklaus i arbeid, sa hun. Og du vet, det var noen som fikk det med lott på veien hjem. Det kan han drive med, ikke sant? Men altså, de som forstod det rett, ikke sant? Men nok om det. Så som predikant så opplever du jo også dette med vitnemøter. Jeg husker jeg var i bygden nord forbi her, og det hadde vært en veldig rik tid. Jeg hjelper meg. Det var så kjekt og rikt. Så hadde vi vitnemøte en kveld, så var det en gammel skipper. Og så reiste de all sin kraft, og så vet du, han brukte litt store ord, så sa han at skulle liksom fortelle hvor rikt og godt det hadde vært på disse møtene. Så sa han, jeg kommer så på det når Jesus hadde snakket med, når englene hadde snakket til Maria at hun skulle bære Jesus frem, ikke sant? Og hun var villig til det, og sånn så gikk hun opp i fjellet, der satt Elisabeth, ikke sant? Og Elisabeth var med barn, for hun ventet jo Johannes, og når Maria kom inn og snakket til Elisabeth, da sprang fosteret i Elisabeths liv, ikke sant? Og det må jeg si, i denne tid har jeg opplevd det mye, sa han. Og du vet at da må vi jo kalle det under. Ja da. Og da er det ikke alltid så enkelt å stå fremme, og så må jeg ta en av det får våge seg nå. Men jeg skulle til Sverige, og jeg må ta den. Det får stå til. Den er sånn kanskje på grensen. Blir du rød Gunvor nå, eller? Men det får våge seg. Men jeg skulle til Sverige, og det var altså sikkert en fredagskveld, eller hva det var. Jeg hadde sånn lyse gutt fra en flott dress. En sånn lyseblå, kan du tenke meg, en flott lyseblå dress. Og så kjørte jeg innover, og skulle ha møte i kirken i Sverige. Og det hølja ned. Altså, det øste ned. Og så vet du, den som måtte på do var meg. At jeg greide ikke å holde på vannet. Så tenkte jeg, hvis jeg går ut, så blir jeg dårende våte. Og så vet du, en lysedress, ikke sant? Hva gjør jeg nå? Og så vet du, et lys. Det hender jeg for et lys øyeblikk. Så vet du, i bilen så har vi sånn, det der, som du har sånn skinn i, ikke sant? Dere vet hva jeg mener. Så jeg tenkte, da har du løsning, og jeg tog skinnet av, og satte meg godt til rette, og fikk ut det som jeg skulle ha ut, og jeg tenkte lettelsen, det var vilt. Så kjente jeg meg så varm, så var det hold i botten. Og så vet du det, altså, at jeg var dyr, og ikke kunne jeg kjøre hjem, og ikke kunne jeg gå på møte. Og så var jeg altså, så kjørte jeg opp til noen som jeg visste skulle på møte. Mannen var godt, så sa du, jeg er blitt våte, sa han. Ja, sa han, du får låne. Jeg sa ikke hva, jeg var blitt våte. Men jeg lånte dressen hans, og han ante ingenting. Og jeg gikk på møte, og jeg talte. Og ja, så fikk dere den opp. Jeg var på Vestlands Indremisjonsforbundets store arbeidermøte.
hvor liksom fylkesordfører, disse her gamle, høyverdige profetene, vet du. Og så skulle jeg ha litt sånn for smilebånd, og så sa jeg til Karl Johan, bare ta det sånn, jeg har godt av det, alvor nok, sa han, vi kan bare få litt for smilebånd nå, så de fikk den der gjort. Og nå skal jeg slutte, jeg kan holde på alt for lenge, ikke si et ord etterpå, at jeg ikke holder på for lenge.